Hei, jeg heter Steinvig Olsen. Jeg 31 år og jeg bor i Hammerfest. Jeg har nyresvikt og jeg blind, og det på grunn av diabetes. Jeg går til dialysebehandling 3 dager i uka. Det skjer på Hammerfest sykehus. Hver behandling tar 5 timer. Det medfører jo en del begrensninger i hva man kan foreta seg, men i og med at det er nødvendig å få gjøre den behandlingen, så har man klart å tilpasse seg det. Dialyse er rensing av blodet. Fordi at nyrene ikke lenger fungerer, så hoper det seg opp med avfallsstoffer i kroppen, og det blir da tatt ut gjennom en kunstig nyre da. Så blodet blir tilbakeført rett. Vi er 2 sykepleiere som er ansatt, og vi har 3 pasienter som går fast i dialyse for tiden. Og da vi ikke har nefrolog i Hammerfest, så er vi jo ganske alene da. Og etter vi fikk bredbånd da, så når vi har problemer, så kan vi bare koble opp. Og vi får lett tak i sykepleiere og leger i Tromsø. Og kan samarbeide da over telemedisin. Og det har vært veldig bra. Men nå har dere stukket over. Og der er det der. Ja, i dag har dere stukket helt her oppe, men det er liksom det er der, og så er du akkurat i bøyen. På Rita har vi medisinsk ansvar for behandling av dialysepasienter i Finnmark fylke. Tidligere har dette vært forbundet med kommunikasjon, med brev og telefon, samt at vi reiste til Finnmark. Dette har både sykepleierne og vi opplevd som tungvint. Med hjelp av teledialyse har vi nå etablert en regelmessig kontakt til både pasienter og sykepleiere i Alta og Hammerfest. Den audiovisuelle delen bruker vi til en felles previsitt med både sykepleier og leger til stede. Etter previsitten bruker vi videokonferanse til å gå visitt hos pasienten. Ja. Men de får avvente nye prøver før vi tar med stillingen. Ja. Med hjelp av dataprogram kan vi følge med tekniske parametre av den pågående dialysebehandling. Ved slutten av enhver dialysebehandling overføres disse parametre til pasientens elektroniske journal, hvor vi kan følge med utviklingen av spesielle parametre over tid. Også laboratoriumsprøver overføres direkte til pasientens journal, og ved behov kan vi fremstille disse grafisk. Ved behov kan vi bruke en elektronisk stetoskop for å lytte på pasientens blodtilgang eller høre på hjerte- eller lungelyder. Hvis vi har problemer med stikking eller mistenker innsnevninger på pasientens blodtilgang, kan vi bruke ultralydapparatet for å se nærmere på dette. Vi tror at prosjektet vil gi en bedre pasientomsorg og gjøre hverdagen lettere for personalet i distriktene og på Rytø. Det å være med på dette telemedisinprosjektet synes jeg har vært positivt. Jeg fikk senest erfare det på siste dialysebehandling, da det oppstod komplikasjoner med graftet som har i armen. Da kunne en karkirurg fra Tromsø se på det via bildoverføringer og via ultralyd. Og han konstaterte da at det var noe som måtte gjøres med det da. Det er jo
hvis det ikke så måtte jeg reise til Tromsø for å få det undersøkt.